President, la meg først på vegne av Høyre gi ros til forslagsstillerne som står bak disse to representantforslagene. For voldtekt er en grufull forbrytelse. Ifølge anslag fra voldtektsutvalget blir mellom 8.000 og 16.000 personer voldtatt eller forsøkt voldtatt hvert eneste år. Voldtekter begås i parforhold, på private fester, på nachspiel, i pirattaxier og på gata. I mange tilfeller er det en relasjon mellom overgriper og offeret. I debatt om voldtekt må derfor forebyggende tiltak ha en sentral plass. Voldtekt er utelukkende overgriperens ansvar. De fleste voldtekter begås av menn. Etter min mening er det derfor et ansvar for alle menn å bidra til gode holdninger hos andre menn. Dette gjelder uavhengig av kulturell, religiøs eller etnisk bakgrunn. Alle har rett til å føle seg trygge i sitt eget nærmiljø. Samfunnet må støtte overgrepsutsatte med målrettede hjelpetilbud. Overgrepsmottak og krisesentre er viktige bidrag for å hjelpe ofre i en vanskelig tid. Utformingen av voldtektsmottakene, holdningen i politiet og domstolene, følelsen av å bli tatt på alvor samt retten til bistandsadvokat er i mange tilfeller avgjørende for at overgrepsutsatte blir påført minst mulig belastning etter et overgrep. Høyre har i lang tid ment at straffenivået for overgrep har vært for lavt. Vi var derfor positivt innstilt da regjeringen foreslo et høyere straffenivå i den nye straffeloven. Tilsvarende var det med skuffelse vi registrerte at Høyesterett kort tid etter den nye straffeloven var vedtatt, ikke la det nye straffenivået til grunn, slik et samlet storting la til grunn, og som også Lovavdelingen la til grunn i proposisjonen. Fra Høyres side ble det derfor kort tid etter foreslått å endre dagens straffelov. Regjeringen fulgte opp kort tid etter, og et samlet storting sto bak nok en skjerping av straffenivået. Dette viser at regjeringen kan handle raskt når den virkelig ønsker. Vi merker oss også det stortingsflertallet skriver i innstillingen. Her går det fram at det rød-grønne flertallet er tilfreds med at analyse av biologiske spor ikke skal gjøres av kommersielle aktører. Jeg vil understreke at Høyre ikke er tilfreds med at vi på denne måten unnlater å ta i bruk alle midler vi kan for å bekjempe voldtekt og legge til rette for effektiv etterforskning, slik som både politijuristene og Advokatforeningen understrekte i høringen justiskomiteen hadde i denne saken, og som også en forskningsrapport fra Universitetet i Bergen datert 15. juni 2011, en forskningsrapport utarbeidet på oppdrag fra Justisdepartementet, legger opp til at dagens modell for analyse av DNA har svakheter og problemer knyttet til seg. Slik at for Høyre så framstår det som vanskelig å forstå at man på den måten fra flertallet kan uttrykke tilfredshet med akkurat den situasjonen. Så til de fremlagte forslagene. For Høyre er det viktig at alle gode virkemidler vurderes og tas i bruk. Det er derfor et godt forslag som er fremmet fra Venstre. Det er viktig at regjeringen følger opp voldtektsutvalgets forslag på en egnet og god måte. Representantforslaget fra Fremskrittspartiet inneholder også en rekke ulike forslag. Blant annet blir behovet for økte ressurser i politiet, bruk av DNA i straffesakskjeden og straffenivået berørt. Voldtekt må bekjempes på bred front. Det er forslagene fra Fremskrittspartiet et godt eksempel på. Vi har også tidligere stått sammen med Fremskrittspartiet om en rekke tiltak som er egnet til å forebygge og etterforske voldtekter bedre. Samtidig forslag som etter vår mening vil få flere overgripere dømt. Og Høyre kommer til å støtte mange av forslagene fra Fremskrittspartiet.